flagg og bannere vaier over de brave herrer som kaster seg ut i halseløse utforkjøringer i den fryktede korketrekkeren i Holmenkollåsen. Liv og ære settes på spill. Intet spares for å vinne de gylne troféer. Og høy hvor det går, også for børnene som følger i de dristige atleters meiespor. I fartsanlegget som i dag for lengst er blitt allemannseie. Taktikken? Det er safety first, for å si det sånn. Yeah! I'm ready. For å komme kjappest mulig ned her, bør du ta og gjøre deg minst mulig. Og du må bruke armene som, og beina som du gjør sånn, og så må du lene deg til den siden. Høyre! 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 Nå skal vi opp igjen og bak igjen.